President, som saksordfører takker jeg komiteen for godt samarbeid i dette representantforslaget fra Rasmus Hansen om å øke sysselsettingen blant ungdom og andre lavt lønnsgrupper ved å redusere arbeidsgiveravgiften for lågere lønnsgrupper. President, det er en samlet komité som er enig med forslagstiller at arbeidsledigheten blant yngre arbeidstakere er en viktig problemstilling, men er uenig i at å redusere arbeidsgiveravgiften for unge og låglønte er det rette virkemidlet. Komiteen mener at den må legge inn det å legge inn nye formål i arbeidsgiveravgiften gjennom fritak for enkelte grupper ansatte vil bidra til å komplisere regelverket og øke etterlevelseskostnadene. Det vil dessuten kunne bidra til å redusere virkningen av ordningen med differensiert arbeidsgiveravgift. Intensivene til å ansette unge arbeidstakere i distrikta vil kunne svekkes, og i tillegg kan en endring i tråd med forslaget gi bedrifter med høyere arbeidsgiveravgift intensiver for å holde lønnsnivået nede for å kvalifisere til redusert arbeidsgiveravgift. Det er derfor en samlet komité som rår til at dokument 875S, representantforslag fra stortingsrepresentant Rasmus Hansson, om å øke sysselsetningen blant ungdom og andre låglønnsgrupper ved å redusere arbeidsgiveravgiften for lågere lønnsgrupper, blir vedlagt protokollen. Takk.